hva det som skjer når minnene sier stopp? Du må likevel fortsette å fortelle historien. Gjennom å skrive det som skjedde, gjennom å fortelle historien så sannferdig som jeg kan, forsøker jeg å samle dem i en kropp. Kvinnen fra 2021 og jenta fra 1983. Jeg vet ikke om det er mulig. Jente 1983 handler om å gå seg vill, om å fare vill. Den finner sted på to forskjellige tidsplan. En er i 1983 og er basert på en hendelse, altså personlige erfaringer. Da jeg reiste til Paris, 16 år gammel, jeg trodde jeg eide verden, jeg trodde jeg var voksen nok, jeg trodde jeg forsto alt. Min mor sa nei, nei, du får ikke lov til å dra. Men en fotograf som var 45 år hadde sagt, kom til Paris, jeg skal ta bilde av deg. Den andre delen av boken handler om en kvinne, forfatter, sånn cirka på min alder, som bor der jeg bor, og som prøver å fortelle den historien, og som skal skrive denne boken, som også blir rammet av en skremmende melankoli. Dagene, månedene etter at jeg kom hjem fra Paris, fortoner seg som en håndfull spredte stjerner på himmelen. Minnene er bare lysglimt, resten er glemsel. Ingenting er historie. Jeg husker at jeg følte meg sett, og etter hvert begjært. Og at det var spennende. Men jeg hadde tatt vann over hodet. Jeg forsto ikke disse voldsomme skiftene i min egen kropp, som vekslet mellom begjær og frykt og skam. Jeg måtte finne dem sammen. Ikke la dem være i fred. Hvorfor det? Fordi jenta ikke la meg være i fred. Se på meg, sier hun fra baderomsgulvet med de blå flisene. Naken med bare et hvitt håndkle rundt seg. Altså, glemsel er kjempeinteressant for meg som forfatter. Det er der jeg kan begynne å dikte. Det er der jeg kan begynne å stille spørsmål. Hvis alt var ferdigfortalt, eller hvis minnet var så tydelig at jeg husket alt absolutt sånn som det var, så er det jo ikke noe rom for spørsmål, eller diktning, eller variasjoner. Og er det noe denne romanen er, så er det jo variasjoner over noen få hendelser. Når man går seg vill, viser det seg ofte at man har gått i ring. På fjellet for eksempel. I stedet for å gå rett frem, som man trodde man gjorde, møter man til slutt sine egne fotspor. Fra ett punkt til et annet, til man ender opp nøyaktig der man begynte. Det er også en måte å skrive på. Og da jeg begynte å forstå at jeg kunne bruke denne formen som bare opplevdes som kaotisk, egentlig. For hvordan kunne jeg skrive om å fare vill? Det er jo bare kaos. Men også fare vill har en form, og det er den sirkelen. Så jeg kunne skrive romanen som sirkler. Altså, denne historien har jeg prøvd å skrive siden jeg ble forfatter. Og det var noe av det som gjorde at jeg klarte å skrive den, at jeg fant en form. Jeg vet at det er uanstendig å se på ham når han sover. Uanstendig å ta seg til rette på denne måten, natt etter natt etter natt. Jeg er ikke en mann. Jeg er ikke en voksen. Det er uanstendig. Det er frydefullt. Jeg ville skrive en bok som handlet om jentas blikk. Pigens blikk. Jeg er ikke så opptatt av mannen. Jeg er ikke så opptatt av hva han tenker, eller hva han begjærer, eller hva hans motiver var en gang. Og tenk på i litteraturen og kunsten og sanger og filmer hvor vi ser en sovende kvinne som blir betraktet av en mann. Dette synes å være det favorittema for mannlige kunstnere og artister opp gjennom årene.
fra Marcel Proust til Ulf Lundell. Altså den sovende kvinde. Så det var fint, det var frydefullt og nesten litt sånn grenseoverskridende å gi den unge piken det blikket og la mannen sove og la henne se.